Hei på deg, og velkommen til denne informasjonsfilmen i IKT PedMook for uke 5. Da fristen for å melde seg opp til eksamen gått ut, det tar nok sikkert en uke til før vi får inn alle studentene, men det ser ut som vi kommer til å ligge på rundt 300 studenter på dette studiet, dette semesteret, og det er vi veldig godt fornøyd med. Vi kan også melde om at nå er vi endelig ferdig med revideringen av modul 6, vurdering for læring, så nå er det fullt mulig å jobbe med den. Så skal vi jo jobbe med digital studieteknikk denne og neste uke, og da vil vi gjøre oppmerksom på for dere at det går an å lese pensum på alternative måter. Når man går inn på modulen, så får man den demonstrasjonen, for vi har også valgt å lage denne modulen som en e-bok, som en pdf eller som en lydbok. Så hvis du ønsker å teste ut pensummet i digital studieteknikk på en annen måte, så er du hjertelig velkommen med det. Ellers så håper vi vel at det er mange som jobber nå med eksamensoppgaven i sammensatte tekster. Eksamensinnlevering er ikke før fredag 2. mars, men som vi har sagt mange ganger tidligere, dette er en modningsoppgave, og her lønner det seg å jobbe over tid for å få et godt resultat. Vi hadde jo en frist som var å levere inn et utkast til remediert tekst i løpet av uke 5. Og det er det 60 stykker av dere som har gjort, men jeg stiller spørsmålstegn med alle dere andre, hvorfor dere ikke har benyttet dere av denne muligheten. Vi har valgt å utsette fristen til 12. februar for de av dere som vil ha en liten tilbakemelding på utkastet deres til oppgave. Og ellers så vil jeg oppfordre alle sammen å gå og lese i detalj denne oppgaveteksten i forhold til sammensatte tekster. Og spesielt så vil jeg henvise til vurderingskriteriene. Og vi har også en utdypning av vurderingskriteriene som står nedover på denne siden. Mange stiller spørsmål i diskusjonsforum, og det er bra det. Men tenk over at det er, hvis du ønsker en god tilbakemelding, så er den beste måten er å sende inn utkastet, og så vil du få en kvalitativt god tilbakemelding på det som står av forslag. Og hvis du likevel velger å poste på diskusjonsforum i sammensatte tekster med å lure på om oppgaven, vær så snill å lese gjennom hva andre har stilt spørsmål om, og hva vi har svart allerede før du stiller spørsmålet. Ellers så håper jeg det går bra. Lykke til videre, så ses vi ved neste korsvei.